Hei, Kåre. Hei. 18. mai. Første makrellen. Her driver de i lessa. Hvor mye skal det ha? 13 tonn? Ja. Johan og Oddvar, vi smiler til fotografen. Det er skjult i kamera. Nei, det er ikke skjult. Odden har ansvar for å legge på duken i vår. Så har vi brannvesenet. Ja, Jostein, hvor mye er det vi skal pakke i dag? 13 tonn. Nå er vi i gang.